It was the first artificial satellite to be put into Earth's orbit and was launched into an elliptical low Earth orbit by the Soviet Union, October 1957. The unanticipated announcement of the satellite's success precipitated a crisis in the United States and ignited the space race, a part of the larger Cold War. While the launch was a single event, it marked the start of the space age. Tonight, we mark the return of a space icon when we welcome back the legendary Sputnik. Bröllopsløftet var å elske meg til døden, men det løftet ja, det brøt du ganske fort. For det løftet ja, det brøt det bröllopsnatten, glåste døra til vårt lille soverom. Alle sammen! Nå skal vi skilles, Johanne, skilles, Johanne. Jeg orker ikke leve med deg. Jeg orker ikke leve mer med deg. Kan du huske
huske da jeg spurte deg, Johanne, om du ikke kunne tenkt deg noen små. Men da slo du meg i hodet med en presto og låste døra da jeg sa jeg ville gå. Alle sammen! Nå skal vi skilles, Johanne, skilles, Johanne. Jeg orker ikke leve mer med deg. Nå skal vi skilles, Johanne, skilles, Johanne. Jeg orker ikke leve mer med deg. Jeg får aldri glemme natten jeg fikk lov til å ligge i samme senga som du lå. Jeg ble møtt av å ligge under teppet. Jeg lå og svetta der med sko og bukser på. Alle sammen! Nå skal vi skilles, Johanne, skilles, Johanne. Jeg orker ikke leve mer med deg. Nå skal vi skilles, Johanne, skilles, Johanne. Jeg orker ikke leve mer med deg. En gang til! Nå skal vi skilles, Johanne, skilles, Johanne. Jeg orker ikke leve mer med deg. Nå skal vi skilles, Johanne, skilles, Johanne. Jeg orker ikke leve mer med deg. Oi, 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 oi! Sputnik, my man! Tenk deg å stå på samme scene som Sputnik-Håse! Jeg tror jeg kanskje ikke har opplevd det på 90-tallet engang.